God landsmøte. Her er det godt å være. Den kanskje største utfordringen vi har på Agder er det som så fint kalles for levekårsutfordringer. Da det er over 25 år siden vi fikk rapporten «Surt liv på det blide Sørland», som gjorde oss klar over de her utfordringene. Andelen kvinner som jobber deltid er høyere enn landsgjennomsnittet i samtlige kommuner på Agder med unntak av Bykle. Sysselsettingsgraden i Aust-Agder var i 2018 på 61%, og den er på landsbasis 66. Bruken av antidepressive midler, medikamenter, er høyere hos oss enn i resten av landet, og lista er lang. Alle er klare over utfordringene. Mange snakker om det, men det blir ofte festtaler. Men det vi må gjøre er å ta tag i de underliggende årsakene til dette. Det blir ofte symptombehandling. Det viktigste vi gjør, det er å hjelpe nye generasjoner til å bli flinke nok til å klare seg som voksne mennesker. Dette arbeidet starter allerede i barnehaven. En trygg barndom forebygger mye senere i livet. Tiltak for å forhindre at ungdom og unge voksne føler utenforskap er også viktig. Vi må passe på at alle føler at de mestrer noe på skolen. Det å sikre et godt utdannings- og jobbløp for alle er å bidra til gode levekår. Et snevert arbeidsliv uten plass til de som ikke har gått på høyskole eller universitet leder mange inn i uførstatistikken. Vi må skape jobber for alle i alle deler av landet. Når vi ser at innlandskommunene på Agder spesielt sliter, så hjelper det ikke å overføre midler til bykommunene langs kysten. Vi trenger en bredde i arbeidslivet. Transport, varehandel, industri og reiseliv er viktige næringer som hjelper oss til å få det brede arbeidsmarkedet. Og når regjeringen nå kutter på overføringer av regionale midler til fylkeskommunene, så begrenser det fylkeskommunenes evne til å være med og støtte nye bedrifter og være sårt tiltrengt risikokapital. Det er god distriktspolitikk, og dette reduserer levekårsutfordringene. Desentralisert utdanning på høyskole- og fagskolenivå er også viktig. Det å gjøre noe med at årsaken til at barn vokser opp i lavinntektsfamilier, det er kanskje noe av det viktigste vi gjør. Og aktivitetskortet som regjeringen nå har skrytt så veldig av, det er symptombehandling. Vi må løfte inntekter til familien så de har noe å leve av. For å oppsummere, vi trenger forebyggende arbeid blant barn og unge. En god barndom varer hele livet. Vi må hjelpe ungdom så de kan fullføre skolegangen, og vi trenger et bredt arbeidsmarked, også i distriktene, som har plass til alle. Takk.